Synes du at du fortjente å vinne Skal vi danse? Ja. Ja, det er sant. Du har god tro på deg selv. Det er viktig. Har du noen gang vært redd for å dø ordentlig på noen av de turene våre? Ja. Har du det? Ja, selvfølgelig har jeg det. Har du noen gang brukt dameundertøy? Nei. Du gjør? Nei, jeg gjør ikke det. Jo, det gjør du. Du bruker ikke så lang tid på å tenke det. Og helt til slutt ville det ha gått å stille meg et spørsmål som virkelig ville sette vennskapet vårt på prøve. Har du noen gang hatt seksuelle fantasier om min kone Ellen? Ja. Det står ikke sant? Ja. Jeg skal jo kvitte meg med løgnen, det er jo det som er hele buddhismen, jo. Jeg skal jo ikke sitte her og ljuge. Jeg tror vi skal ta en alvorsprat etterpå, ja. Ja, det kan bli godt. Men altså, er ikke hele poenget at man ikke sitt skal ljuge? Sitt stille, sitt rolig. Nå ble jeg helt svett. Ja, det tror jeg Ellen ble også, der hjemme i sofaen. Ja. Ja, men nå er vi faktisk ferdig med testen. Ja, er du fornøyd med resultatet? Ja, egentlig. Jeg angrer jo på et par spørsmål, men...